i forrige sesong. Hva heter den denne sesongen? Faktore. Hvorfor det? Mest fordi det er litt i tiden med faktasjekking og faktisk.no og så videre. Mm. På hvilken måte er faktorer annerledes fra monitorer? Det er ikke annerledes. Nei. Vær så god. Mange mener Norges narkotikapolitikk er feilslått og ønsker å legalisere narkotiske stoffer, deriblant hasj. Sist ut den anonyme hasjrøykeren Gutt 19, som har skrevet et langt forsvar for hasj i SIDE, Aftenpostens talerør for snusfornuftige drittunger. Som hasjrøykere flest mener Gutt 19 at hasj er ufarlig. Tyske og kanadiske forskere har bevist at alkohol er mer helseskadelig enn cannabis, ifølge illustrert vitenskap. Illustrert vitenskap. Du snakker om blad som har trykket saken «Ta rutefly til utkanten av solsystemet». Men er det riktig at hasj er mindre farlig enn alkohol og tobakk? Faktore har tatt faktasjekken, og jeg kan fortelle at ja, det stemmer faktisk. Problemet er ikke at man dør av det, men at man blir sløv av det. Forskning bekrefter at hasjrøykere er mindre opptatt av jobben sin. Så hvis vi legaliserer hasj, vil produktiviteten i samfunnet stupe. Forskerne våre vil begynne å lese illustrert vitenskap, og vi vil degenerere teknologisk. Muslimer som ikke bruker narkotika vil få en fordel, og før vi vet ordet av det, så blir vantro halshugget på operataket. Eventuelt søring av sjøbad, for det er så jævlig digg å være der når sola skinner. Og hva skjer når hasjgutt 19 og resten av befolkningen røyker seg såkalt steine og får såkalt munchies? Jo, de feiter seg opp på ballerinakjeks, ostepopp og rullekebab. Og resultatet? Et muslimsk kalifat hvor vi er redusert til sløve og overvektige undermennesker. Skal vi stikke i parken og røyke og drive det litt med parkleker, eller? Det som gjør meg aller mest bekymret for Norge og fremtiden er likevel når Hasjgutt 19 skriver dette. Hva er galt med at tre myndige ungdommer setter seg ned i skogen, drikker vann, hører på You're the Inspiration og deler et rusmiddel som gjør oss til verdens fredeligste menn? Hva som er galt med det? Dette er You're the Inspiration av Chicago. Nå kommer det altså fram at hasj fører til Chicago. Og ikke engang Chicago fra 70-tallet, da de fortsatt hadde sjel, men 80-talls Chicago. Og det begynner med Chicago, og før du vet ordet av det, så hører du på Kenny G. Og du vet hva slags mennesker som hører på Kenny G? Psykopater. Verdens fredeligste rusmiddel, meg i ræva. Vi må tørre å si at vi ikke ønsker oss et samfunn fullt av psykopater, islamister og overvektige. Til inspirasjon har jeg derfor satt sammen en liten video som viser politiet som banker opp hasjrøykere til lyden av Chicago.